Let's go party. Okay. Okay. Ha det. Ha det. Vi var ikke utro, da. Vi var ikke det. Vi var ikke det. Nei. I said goodbye to me. I looked in the mirror. Then I began to cry. I leave my things behind for all to see and hope that she will understand why. Ending the game is like changing the name of your favorite song. Da, hvis du glad i meg, hvis du elsker meg, så da fikser vi alt det andre. Ja, jeg elsker deg. Men jeg elsker deg ikke. Hva du er ferdig med å gjøre nå? Skjønner du hva du ødelegger? Og... Ja, selvfølgelig.